Det er, du vil aldri tro det. Hva da? Hun nekta med adgang til fruktfatet. Gjorde han det? Ja, så sier jeg, for den faren, han er hardanger jæklen med de eplene sine. Så hun sto da bare med banan, da? Nei, altså, det er ikke din... Var det du som hadde banan, eller? Ikke din banan, sier jeg, for å få til fruktfatet. Da fikk du knepa på han, da? Ja, og så kan jeg... Hvordan gikk det da, fikk du knepa på han? Så kan jeg, et øyeblikk, så kan jeg se at notat vi har her, at Riksgoto er... Hvor er det du ser det? Det kan jeg... Det er, nede, det ja. Er det rød lampa? I og for seg... Et signal som tyder på at vi skal presentere korrekte lydgåter i pedagogikkens og folkeopplysningens tjeneste. Ja. Men for at dette skal gå ihop, så er vi avhengig av private sponsorer. Ja. Og det har vi fått inn. Det er dårlig, men det er noen. Det er tre stykker. Dårlig? Det er dårlig. Det er dårlig. Hva betyr det? Det er dårlig, altså det er dårlig. Dårlig heter det vel det kanskje. Dårlig. Dårlig. Da og det er du, Kongsberg Våpen. Er det sponsoren? Ja, ja. Kongsberg Våpen og... 11 statsråder. Eller noen flere, men det er de fleste industri... Og Kristelig Folkeparti. Med valgløft. Kristelig heter det vel? Det heter Kristelig, ja. Ja, Kristelig. De bidrar med noen valgløftere. Valgløftere. I veltervekt. I flertall, ja. Fluevekt er det vel? Ja, det er det. Ja. Og så er det, skal vi se, det er Oslo kommune. De bidrar med skyskraperhotell, står det. Ja, og der er de 11 øverste etasjene er for fuglene, ja. Står det. Og det er det. Er reservert. Og det er det, og det er det, og det er det, og det er mer. Jeg kan ikke noe mer. Hadde ikke mer. Så nekta man en gang til fruktfatet, sier. Og så tok jeg banane seg. Er det feite nepe som sa? Sto jeg med druna? Ja, og da har vi presentert det vi skal et øyeblikk, med bare assistent, et øyeblikk. Kan jeg bare si at hent papir og blyant, for i mellomtiden spiller vi litt musikk! Du vil ikke tro meg, for vi sto der og skrev og sperret, så jeg kom ikke frem til fruktfatet. Så sier jeg, det er snakke meg, ikke din fru, så sier jeg, for det er tatt meg selv. Så knepa banna på deg da? Det kan du godt si. Kan du, har du fått noen premier? Jeg har en del premier for å friste lyttere. Til? Lytere. Til, ja. Da, til å høre på oss. Ja, nå forstår jeg. Nei, du ringer inn, er det vel? Nå forstår jeg. Nå forstår jeg. Du gjør det? Ja. Ja, det er en dybdesperre. En knallar. To grappa, et råloft, to loff, en melk, en dyrspreder, en dykkerempe, en drittgjeng, og en gråtkvalt. En gråtkvalt? Ja. Drittgjeng? Nei, to minimum. Åh, ja, så er det det. Ja. Men, og en lønnsom. Den er blå. Det er det. Akkurat. Og vi er jo blitt lovet at vi skal få inn 6 dobbeltgjengere, men vi får se om det kommer til... Og 3 skog. Om det kommer til neste gang. Det er jo en fornøyelse å arbeide med disse sakene, og det må jo friste mange å være med og leike. Korrekt leik. Mm. Bom! Gåte! Å, herje meg død. Hva kjøler jeg her? Det er kaldt her, ja. Dette er første gang vi er ute på sånn havfiske i åpen båt. Hva heter det her? Det heter Skoltenbanken, tror jeg. Er vi på Skoltenbanken? Ja. Selveste? Du har ikke vært der før, du. Aldri vært. Nei, jeg var med i fjor, jeg skjønner. Var det? Ja, ja, så jeg har hengt ut posen, jeg. Så du er erfaren... Nettet, eller hva det heter? Ja, du, den svære netting... Ja, det er klaseposen. Heter det det? Ja, du tar i hvert fall fisken. Det var noe som kalte det not. Ja, ja, det heter kanskje det da, men for oss så... Garner. Nei, ta i der da! Få inn klasene der! Få inn det klasene! Men... Du, nå må vi få den opp, vet du. Den er jo full av, du ser den er full av fisk. Er den full? Se da! Ja, jeg ser det glinser og spretter oppi der! Få opp på vinsjen. Få den opp! Er det rød vinsj eller vinsj? Ja, det er rød vinsj. Nei, ta der! Det er så kraftig, så det er ikke sånn portvinsj eller museende vinsj. Nei, det er ikke det, det er en vanlig rød vinsj. Og se på all den fisken! Ja! Hva heter den? Er det en steam eller? Nei, det er en klase. Er det en klase det heter, ja? Når det ligger oppe i den der nettingposen. Ja, hvis... Nå kommer den! Hali der! Hali! Jeg synes du rører seg noe nede der. Rører seg? Det er fisk, den. Nei, det er... Se! Hva? En hund oppi fiskeklass! Aldri, nei, det... Leve hunder i vannet! Tydeligvis! Se å få den opp i båten, den er bikkja, så skal vi se på... Se å fjerne den der... Ta bikkja da! I bøtta og få den ombord! Og se på... Det var ikke sist jeg var her, vet du. Det var ikke noe hund der da.
Jeg nekter meg flaskepann. Jeg gjorde det. Ja, men det med det der med bananen. Du får ikke, får ikke flaskepann for frukt, altså. Jeg stod og skrev, altså, det har jeg fortalt deg før, at hun nekta meg fruktfatet. Ja, det var hans banan som stod. Nei, så er det altså ikke. Så bjefet på da. Ja. Har du noen flere premier her? Jeg har to valgløftere. Hva? En lyskespreder, en bleidemper, to, en kuskrok, står det. Koskrok. Ja, det et fiskeskap. En nevnyttig, gammeltypen, og seks dobbeltgjengere. Og der kom de endelig inn, de ble levert. Tre skog. Fob. Tre skog. Tre skog. Tre skog, ja. Er det en hollandsk... Det er gammel, ja. Det er en gammel type, det er sand. Ja, og det var... Og det, vet du, det må jeg si, altså, det er så jævlig, det er så morsomt, for det har jo aldri hent at noen er det. Hallo? Ja, det er meg. Ja, så koselig, har de ringt før? Nei, ikke nå, men hun som sang, det var den russiske hakapiken. Ja. Nei, jeg kan forstå det. Og det var den der, jeg grodde med grut på seil i grunnen. Nei. Det er sikkert fin den, men vi kan ikke godkjenne... Men det kan jo også ha vært en liten felle. At det var han, Ray Adams, da, men det han egentlig heter, Rognar Asbjørnsen. Nei. Nei, det var ikke det vi hadde i tanke. Ja, Norge, rødt, hvitt og lott. Nei, men, vi vil gjerne hjelpe, men... Det var jo en hund du har snakket om der. Det kan ha vært en sånn, en hund, altså en sjødød hund. Nei, det resonemanget kan vi ikke følge, dessverre. Det vil, nei. Musa på stumpen. Nei. Nei. Har de mer da? Nei. De har ikke mer, de. Takk for de ringte! Ja, ja. Sånn, der ligger den, støtt og sikker. Da klarte han ikke det, så da skal vi altså ta løsningen. Det var... Det var løsningen, den har vi vel skrevet opp i sted, men da skal jeg se her. Ja, hvor den er. Den skal stå nederst der på arket, jeg har satt den der. Der står den. Kan du lese? Det var altså, vi var ombord da i en fiskebåt på Skolpenbanken. Vi to, ja. Og fikk inn en hel klase med fisk, som viste seg å være sei, og oppi der fant vi en hund. Hund. Så løsningen er av familietypen og er helt innlysende. Hun er en klase. Nei, hun er, vent da, det står der. Hun er i en klase for seg, står det. Nettopp. Var. Hun var i en klase for seg, det er løsningen. Det er løsningen, ja. Da fikk vi den veldig fint presentert. Det var jo greit det. Kan jeg godt bare få si at det var ikke bare nekta med frukt for at man hadde med seg katta sin, så. Og hva sa den for noe? Så sto i veien og sa, vav, vav, vav!